Ja, jeg driver med helse og velvære. Som arbeider med Clinic Isis i Tempeveien 21 Trondheim. Og så jeg gir tilbud til min alle klient med food player. Jeg blir snart foodterapeut. Food player, også fokusing, også brain styling, brain farge, også vippaluft, vippafarge, også tannbleking, cosmetic tannbleking, veldig god result. Også makeup, som for bryllupps eller fast makeup eller sånne ting. Så det her jeg har gitt tilbud til alle mine klienter. Når jeg søker jobb i Norge, det er veldig vanskelig. Det er vanskelig å få intervju. Når jeg får intervju også, selv om jeg har nok erfaring, mye diploma, mye erfaring, men jeg fikk ikke jobb. Så derfor jeg tenker, da jeg må ha egen bedrift, jeg skal stå på egen beina, så jeg tar utdanning som jeg kan drive med egen firma. I Myanmar, i Midtland, jeg har gjort liten bedrift, men litt annerledes måte. Fordi regler, loven er litt forskjellig. Men i Norge vi må veldig forsiktig, og så vi må vite om så mye loven og regler. Jeg har en mann som er norsk, så selvfølgelig jeg får hjelp fra han. Fordi jeg kan ikke så mye å kjenne om regler. Det viktige i Norge er når vi har startet med egen bedrift, like moms registration for eksempel, også skatt. Så til nå jeg har startet fra juni i år, så jeg har ikke vært all loven og regler enda. Fordi jeg var opptatt med jobbe, også med skolen. Så jeg har litt rådet til nå, ikke perfekt enda. Det er mye utfordringer når vi har startet med egen bedrift. Først og fremst er det viktig med loven og regler. Vi må vite om. Vi må ha plan. Og så det var flere kurs som vi trenger å ta for vi starter med bedrift. Men jeg får ikke tid. Jeg har ikke tid å ta sånne ting. Så jeg bare plutselig startet med egen bedrift. Og så vi har mye konkurranse i liten byen. Vi kan si liten byen, vi er ikke veldig stort i Trondheim. Det var flere som driver med helse og velvære som jeg jobber som. Så mest er det norsk. Så de har bakgrunn, de har stort nettverk, de kan mye språk, de kan skrive så flinke setninger og reklamasjon. Det jeg kan ikke. Jeg har utland, fra utland, kan ikke snakke perfekt norsk. Så, men det betyr ikke at jeg kan ikke gjøre noen ting. Jeg har god service. Jeg har god erfaring, jeg har riktig råd til kunder, også kunnskap, også egenskap. Sånne ting hjelper meg. Jeg vet hvor jeg starter med. Jeg vet, ja. Min personlighet er hvor jeg starter med noen ting, jeg ikke gir opp. Jeg ikke bare tenker om negativt. Oi, det kan ikke, nei. Så jeg bare tenker, selv om hvor vanskelig det er, hvor mye stor konkurranse, hva er det umulig, jeg vil prøve å bli mulig. Jeg kan anbefale å starte med bedrift, men det er viktig at vi trenger norsk
vennen eller familj eller som kan støtte. Det er veldig viktig. Uten den, jeg kan si det blir vanskelig. Ja, eller ta flere kurs, eller lære for de starter med bedrift, og starte med en gang. Som meg hvis noen ikke hjelper som norsk eller sånne ting, det blir vanskelig med alle system. Ja, det er også viktig. Jeg er fra Asia, for eksempel fra Burma. Så vi har kultur og tradisjon forskjellig med Norge. Vi er en mer varm person. Vi er en person veldig lett å bli nærme med en person, for eksempel. Men i Norge, når vi har gjort det sånn måte, det blir litt rart for norske. Selv om vi er bare vanlig måte, ærlig måte, for dem ikke vanlig. Så jeg tror det er litt koldt i Norge. Vi er mer varm. Også været vi er varm, så personen også det er sånn. Ja, fordi jeg har vokst opp i Burma til jeg har 30 år, ikke sant? Så jeg har mye som bakgrunn og kultur og tradisjon i min kropp, min blod og alle ting. Så plutselig jeg må bytte til norsk kultur, norsk måte. Det blir vanskelig noen ganger for meg, men jeg må stoppe meg mange ganger. Nei, du er i Norge, du kan ikke tenke som i Myanmar. Du kan ikke tenke som i Asia. Men noen ganger jeg har miskontroll, jeg glemte. Jeg snakker med folk som min måte. Men det var ikke så riktig for alle. Men noen er greit, men noen det går ikke. Akkurat nå jeg bruker min Facebook-side og litt reklamere til kunder og gjøre litt tilbud og sånne ting. Men det er ikke bra nok enda. Jeg trenger mer støtte fra for eksempel mange del min side eller like min side. Fordi siden jeg har ikke stort nettverk i Norge.